Biler det skal handle om, og miljø. Ja, det... Jeg vet ikke om du kan høre meg, Signe. Men... Oi! Der puttret den ut. Det er Phi. Bilen Phi fra Høgskolen I Østfold. Og så har jeg på den andre siden her har jeg Pure Choice fra NTNU I Trondheim. Det to miljøbiler som nå blir laget av studenter og som skal være med I en konkurranse I Frankrike. For poenget her, Helene Bosvik, hva det med denne bilen? Poenget vi er bacheloroppgaven vår, og vi skal være med på løp I Frankrike, som du sa. Og det ikke poenget å kjøre fortest, det å kjøre så langt du kan. På en energimengde tilsvarende 1 liter bensin. Og vi stiller da med bensinmotor. Og den var kraftig og dyr. Men hvor langt kan det komme med denne bilen på 1 liter bensin? Vi prøvekjørte for første gang I går og kjørte rundt skolen et par ganger. Så vi har ikke fått testet skikkelig enda, så det en del tuning og finjustering som skal gjøres før vi har endelig tall på det. Men kanskje opp I en 20 mil på en liter, det kanskje målet? Ja, det målet vårt I hvert fall. Du, fortell litt om hvordan jeg har tenkt. Den litt luftig nå, men det ikke sånn den skal se ut. Hvis du går litt til siden her, det Erik Solheim også, så ser vi det design på Phi. Helene, fortell litt om hvordan jeg har jobbet med bilen. Jo, først som du ser så har vi laget en ramme, og vi har tenkt til å benytte oss av aluminium. Hele bilen skal stort sett bestå av aluminium, for det lett å resirkulere, og det det vi har tenkt med denne bilen her, at nøkkelordet resirkulering. Og da I og med at vi bygger stort sett hele bilen I et materiale, så den også veldig lett å resirkulere. Da. Finn, vi skal komme tilbake til deg litt. Erik, hva synes du? Nei, jeg synes det utrolig morsomt. Først det utrolig morsomt, og I tillegg det jo fantastisk bra for miljøet å demonstrere hvor langt man kan komme med bittelitter av energi. Vi må bare kjøre litt på den andre bilen her. Her har vi Bjørn Hembre. Skal vi kjøre? Vi snur oss litt sånn, Bjørn. Også, denne bilen heter Pure Choice. Fortell litt om bilen. Ja, vi har bygd en bil som skal gå på hydrogen. Ikke sånn at jeg kan så lite om det at jeg trodde det var vatten, men det ikke... det ikke helt det samme. Det blir varm. Eksosen blir varm. Det litt morsomt da. Okay. Så hydrogen, så har vi en brenselcelle som omdanner hydrogenet til elektrisitet. Og så kjører vi da med en elektrisk motor på det. Og det skal komme veldig langt på 1 liter hydrogen. Vi har satt oss et voldsomt mål, eller faren. Vi har satt oss som mål nå 85 mil. På 1 liter bensin. Det som tilsvarer da 1 liter bensin. Ja, det jo helt fantastisk hvis det går an. Men her det mange, alle som står bak her jo de som har vært med å lage denne bilen her. Og her det designer og litt av hva fortell. Ja da, det et veldig tverrfaglig team frem til nå. Altså, vi har jo alltid fra maskinstudenter, elektronikk og design og elektronikk har vi enda en gang. Det hele greia der da. Hele pakken, og dette da en masteroppgave som alle det går sammen om. Det moro? Ja, det fryktelig moro. Ja. Det veldig moro. For det første så det veldig spennende. Og så temaet jo utrolig spennende. Det å få lage en bil som skal gå veldig langt på veldig lite energi. Mm. Det spennende I seg selv. Og så det veldig morsomt å få faktisk lage noe I det hele tatt. Da. Så ikke bli bare teoretisk. Mm. Det nettopp det. Og da, Erik, dame og miljøvernministeren fra Miljøstøtt. Dette her jo litt eventyr å høre at du kan kjøre en bil på 1 liter drivstoff 80 mil. Ja, du kan kjøre Oslo-Bode i den bilen der. Han forteller, eller de forteller at de som kunne kjøre aller lengst I praksis kan kjøre fra Norge til langt, langt ned I Afrika, omtrent ned til ekvator, på 1 liter. Det helt utrolig. Men betyr dette, det vi ser her av disse unge studentene, at drivstoffkrisen løst? Nei, men det betyr at det forskes enormt, og heldigvis, altså, det jo fantastisk med studenter som gjør dette, men heldigvis så forskes det også for milliarder av kroner hos Toyota og alle de store bilselskapene for å kunne bli mye, mye bedre. Mm. Og jeg tror I løpet av de nærmeste årene så vi ser biler som mye mer energieffektive. Og kanskje ligger løsningene det som alle kaller for plug-in hybridbiler. Det vil altså si biler som går på strøm de første 10 milene, men det jo det for nesten ingen kjører mer enn 10 mil I sin daglige dont på jobb, til barnehage, til skole og sånne ting. Og så går det opp på bensin med en gang du skal på hytta eller besøke bestemor eller andre ting. Ser litt luftig ut den her, Helene. Du ikke helt ferdig sånn som ser ut her. Nei, det vi ikke. Vi konsentrerte oss å ta motoren og drivverk og sånne ting først, og styring. Og så kle vi den inn med karosseri etterpå. Mm. Hvor mange det som står bak denne? Du har med deg 3 karer. Det bare det 4, eller? Vi 5 på hovedgruppa, som alle går på industridesign på Høgskolen I Østfold.
i går siste året, og det her er bacheloroppgaven vår. Nå gjør vi ikke annet enn å mekke bil og spise og sove. Så har vi også fått hjelp fra andre klasse som har hjulpet oss litt med motor og sånn. Høgskolen i Østfold, Sarpsborg, det har jo gjort det bra tidligere i denne konkurransen. Ja, det er fjerde året vi er med i år, så vi har jo litt press på oss da. I fjor så vant de første og andre pris med design, da stilte de med to biler. Kjempebra. Så. Kan vi rekne med at det blir bilproduksjon i Sarpsborg etter hvert? Ja, jeg regner med det. Du regner med det? Ja. Hva sier vi med Trondheim, denne bilen her? Den er ikke akkurat noen stor bil da, det må vi jo innrømme, men kan denne teknikken overføres på større biler? Ja, helt klart. Altså, vi har satset veldig på det å holde vekta nede. Altså, det er en faktor som gjør at drivstoffforbruket øker veldig mye. Og da har vi brukt karbonfiber, som er da et veldig bra materiale, for, som er både sterkt og lett. Og det er en typisk ting som kan overføres direkte til biler som står og ruller i trafikken i dag. Ble du litt skremt når du så Phi her, og de vant jo designprisen i fjor? Klart, de er en veldig sterk konkurrent i den. De har jo kommet lenger på det med fremdrift og sånt. Vi har kommet lenger på karosseri, så vi har liksom hatt to forskjellige angrepsmåter på oppgaven. Erik, hva sier vi til slutt her? Nei, altså, dette er veldig, veldig bra. Og det er strålende at norske studenter bidrar til dette. Selvfølgelig trenger man også de tunge forskningsmiljøene i tillegg. Men det er enormt mye å gjøre på å få mer miljøvennlige biler. Altså, det jeg lurer aller mest på er liksom, hva er kluet? Hva er selve det man skal gjøre for å få redusert energibruken? Det har vi dessverre ikke tid til å svare på, for tiden vår er ute nå, men i alle fall har det fått presentert to nydelige biler, spennende biler, og når får vi kjøre dere går i konkurransen i Frankrike. Når vi er tilbake igjen her i God Morgen Norge, da skal vi rett og slett kaste pil, og i dag så har vi kastet pil på Sagene bydel i Oslo, der skal vi møte